Kai, har du kjeller under huset ditt? Ja, vi har kjeller, men altså, vi bruker den jo ikke da, for at det bare noen lem I gulvet. Jeg tror de kaller det krypkjeller, ja. Det vanskelig å komme til, faktisk. Ja, og da bør du ta deg en tur ned. Fordi at krypkjellere, det av de mest interessante rommene I et hus, med tanke på fukt og fuktskader. Det var jo godt å tenke på, for det vi har aldri vært der noen gang, og I hvert fall ikke for noe med øynene med sånn innblikk for å se på om det noe jeg bør kikke etter. Noe jeg, spesielt jeg bør ta med, hvis jeg tar åpne luka I gulven, og noe jeg bør se etter da? Ja, bruk nesa for det første. Ja. Kjenn om det lukter kjeller innestengt og mugg der. Så ser du om du har materiale på gulvet som angrepet av et eller annet. Materiale, hva du tenker på da? Ja, det ofte at det ligger kapp og rester fra byggingen som ligger rett på bakken, og det går jo etter hvert I oppløsning og hus og hjem for en mengde med forskjellige sopper særlig da. Ja, for det har blitt brukt til lager, husker jeg skulle hente noe en gang, og da fant jeg noen lekter og sånt, for det var en mulighet til å komme inn fra enden, så det burde ikke være der, ja. Nei, hive ut alt ja, som ligger på gulvet, og som et straks tiltak, hvis du har små problemer, rull ut en plastfolie, slik at den ikke dekker hele vann som kommer inn, må ha muligheter til å drenere ut, men for å holde avdampingen fra gulvet nede. Hvis det ikke løser problemet, så trenger du hjelp, og da må du få noen til å se på dette her og vurdere mer omfattende tiltak. Da tar jeg med kamera ned under krypkjelleren og sjekker og ser hvordan tilstand Og det viktig, og det anbefaler jeg veldig som ser på dette her nå, det som har krypkjeller. Ta en befaring av kjelleren din og se hvordan tilstand og gjør enkle utbedringer.